And this village, you can have a look how many CHA we find. After we done non-technical survey, technical survey, and then we found 1, 2, 3, 4, 5 CHA in this village. Now we start clear this CHA. This rocket shoot from the aircraft. 2.75-inch rocket, American one. I dag har vi vært i en landsby og sett på norske folkehjelpsarbeidere som har ryddet bort eksplosiver fra marka. Vi har sett hvordan de har gått systematisk til verk og samlet det her sammen og lagt det bort. De var ferdige nå, så vi fikk også være med når de detonerte de her bombene. Jeg fikk snakket med en dame som har jobbet med det her i 2 år. Og hun anser det som en veldig god jobb, en trygg jobb, en godt betalt jobb. Og hun ser også for seg at ungene gjerne kan, hennes kan bli eksplosivryddere. Det er veldig bra fordi at de blir kvitt eksplosivene, men det er veldig svårt at det på en måte skal være regnet som en sikker jobb, som er for å kunne forsørge seg, for å kunne få ungene sine på skolen og alt det her, så er man avhengig av den type jobb. Hennes håp for fremtiden var jo at ungene skulle få en så trygg jobb som det er å rydde eksplosiver. Og det setter ting litt i perspektiv. Det skulle egentlig være helt andre ting man ønsker for ungene sine. Og det sier også noe om hvordan hvor fattig Laos er. Og enda så preget av den krigen som var for 40 år siden. Egentlig galskap at resten av verden ikke gjør mer for å få de her bombene bort fra marken. Okay, press. จุดงานแต่ละจุดหาที่กำบังแล้วฟังเสียงนับ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3